Hvorfor inviterte dere Svein Harberg til å komme hit til Rishaug? Du, det forstår vi flere grunner, men den viktigste grunden at vi har en flink politiker som sitter på Fragerbenken, som på Stortinget. Og i dag så var det næring som på en måte var fokus. Og det vi i Høyre er opptatt av jo å skape best mulig rammevilkår for lokal næring. Det handler både om å ta vare på de arbeidsplassene som ligger her, og etablere nye verdiskapning. Fikk dere noen svar på ting som dere ønsket? Okay, vi gjorde nok ikke det i dag, men jeg tror Svein fikk med seg viktige ting nå fra møtet. Nå var jo alle de største bedriftene representert fra kommunen i dag, og det jo arbeidsgiveravgift var et tema. Nytt kryss på Akeland, beholde Akeland ved Rokelandsveien. Skatt på næringsbygg har vært et tema. Så dette tar han nå med seg innover, og så får vi se om vi kan greie å påvirke noe på de tingene. Hva det du har tatt med deg fra det møtet med lokalt næringsliv og politikere her i dag? For det første så merker jeg et voldsomt engasjement for å beholde de arbeidsplassene de har og utvikle de videre. Det er veldig gøy å se. Det jo mange gode folk som driver gode virksomheter, som har livets rett. Og at de har et stort engasjement for rammebetingelsene er bra. Nå er det naturlig at vei og tilknytning til nye 18 er et viktig moment. Der har de jo felles agenda, så det håper jeg virkelig at de får på plass det som er viktig for dem. Og så har de spilt inn en del andre ting som gjelder rammebetingelser som vi skal være obs på, som vi kan være med å påvirke nasjonalt. Nå det jo slik at denne nye E18 jo et stort samtalepunkt, spesielt for bedriftene på Moland. Ja. Hvordan ser du på deres muligheter til å faktisk kunne greie å beholde en vei som allerede ligger der, men som nå man tror nå også skulle tilbakestille til natur? Ja, for det første så synes jeg det en litt sånn underlig deal, det der at du liksom skal ta en relativt nybygd vei og tilbakeføre til natur. Det er jo dårlig samfunnsøkonomi i det, å rive så nye veier. Men jeg synes de skal gå i en dialog for å se om de kan gjøre noe for å ta vekk noe av barrieren i naturen, slik at den kan gå på tvers på en annen måte. Og så må de se på om de kan bidra lokalt til at det blir en avkjøring eller påkjøring der oppe, som gjør at den veien skal brukes. Det blir nok en litt tøff kamp, men jeg synes de skal ta den kampen og se hva de kan få til. Hva tenker dere i Risør Høyre om det å greie å beholde veien fra Pinesund til Moland? Nei, altså vi ser jo det at det, hvis det et budskap som jeg skal ta med meg fra det møtet i dag, så vel at alle de bedriftene på Akeland sier at det kjempeviktig. Så vi må, det kommer høyt på agendaen vår nå i fremover og den planleggingen som ligger. Så nå får vi ta de innspillene, så får vi diskutere i gruppa og diskutere med de andre partiene. Og her tror jeg virkelig vi har en sånn felles målsetting. Jeg tror det en sånn ganske god tverrpolitisk enighet at det viktig for det industriområdet på Akeland. Så her tror jeg liksom vi sitter i samme båten, veldig, veldig mange av vi som lokalpolitikere og også i kommuneadministrasjonen.